Hei, velkommen tilbake. I forrige episode lagde vi et program for å vise bruk av if-setninger i Python. Og det programmet var et enkelt program som sa om et år var skuddår eller ikke. Men for å gjøre det ekstra enkelt brukte vi da reglene som gjaldt i den julianske kalenderen, altså fram til 1582, der det var skuddår hvert fjerde år, helt uten unntak. Og dermed fikk vi jo bare to alternativ. Enten var årstallet delelig på 4, som vi ser her, år modulo 4 lik 0, og i så fall sier vi at det var skuddår. Ellers så var årstallet ikke delelig på 4, da vil else-delen bli utført, og vi sier at året var et vanlig år med 365 dager. I denne episoden skal vi gjør det bittelitt grann vanskeligere for oss selv ved å bruke dagens regler for skuddår, altså det som kom med innføring av den gregorianske kalenderen i 1582, som er da at det var skuddår hvis året var delig på 4, men ikke likevel da hvis det var delig på 100, med mindre det også var delig på 400. Så vi skifter kommentaren her nå og sier at vi skal nå ha et program som forteller om det er skuddår eller ikke ut fra nåværende regler, som sier da at det skal være delig på 4, men ikke på 100, om ikke det også er delig på 400. Vi skal ta litt bredere vindu så vi får plass til alt her. Så da blir det jo litt vanskeligere. For det første bør vi bytte ut den informasjonen som står her. Jeg tar og kopierer den inn for at det ikke skal ta så lang tid med at jeg sitter og skriver den. Så okay, vi printer ut informasjon til bruken. Vi forteller om at året var skuddår eller ikke ut fra dagens regler som ble innført i 1582. For å ta lenger tilbake i tid kan svaret i noen tilfeller være galt. Og så begynner vi på samme måte som før. Vi må skrive inn årstallet som et helt tall. Input vil gi oss det som en tekststreng, så vi konverterer det til et helt tall. Og det helt tallet vil da her komme til å befinne seg i variabelen år, som vi så kan sjekke om er delig på 4. Men nå er jo situasjonen vanskeligere enn den var i stad. Og vi kan illustrere det med en liten figur her. Vi har jo den samme testen her, er år modulo 4 lik 0, altså er året delig på 4. Hvis det her blir false, har vi et årstall som ikke er delig på 4. Da kan umiddelbart konkludere med at det er et vanlig år, som vi ser på figuren her. Er det derimot true, så kan vi ikke nå foreløpig konkludere med noe som helst. Vi må da sjekke om årstallet er delig på 100. Hvis det er false, så har vi altså et år som er delig på 4, men ikke delig på 100. Da har vi skuddår her. Men er den true, altså årstallet også delig på 100, så kan vi fremdeles ikke konkludere med noe, og må gjøre en ny test. Er årstallet delig på 400? Hvis det ikke er det, så har vi her et vanlig år, fordi det var delig på 100, men ikke på 400. Men er det også delig på 400, så får vi et skuddår. Så vi ser vi har fortsatt to mulige utfall, bare enten det er et vanlig år eller det er skuddår, men det er fire forskjellige stier som vi kan komme til konklusjonen på. Og dermed blir det en litt mer komplisert ifsetning, så vi kan prøve nå å skrive om programmet vårt. Og hvis du har lyst til å prøve selv, og bare endre programmet uten og så etterpå se om du får det samme som jeg får, så kan du pause videoen nå, lage programmet ditt, og så starte videoen igjen. Og ellers så fortsetter jeg her nå. Så ok, det blir jo den delen her av programmet vi må endre. Men som vi så av figuren i sted, hvis testen her feiler, altså årstallet ikke delig på 4, så er det som står på else her helt greit. Da vet vi at vi har et vanlig år. Så else-delen trenger vi ikke å endre. Den kan stå som den står. Så det er her vi må gjøre et eller annet. Hvis året er delig på 4, så kan vi ikke konkludere med en gang, men må gjøre en eller to nye tester.
Og som en husker figuren kanskje, den første testen vi da må gjøre er om året er delig på 100. Så vi kan ta og skrive den. Vi ser den kommer på innrykk her, og det er riktig. Det betyr jo at den her testen skal vi kun gjøre hvis året var delig på 4. Hvis det ikke er delig på 4, så har det jo ingen relevans å teste om det er delig på 100 heller, siden 4 er jo en faktor i 100. Så, ok, hvis året er delig på 100, og vi kan se på figuren igjen. Hvis den blir true nå, så kan vi fortsatt ikke konkludere, men vi må gjøre en test til på om det er delig på 400. Hvis derimot år delt på 100 blir false, så kan vi konkludere her nå med at det blir skuddår. Så det kan vi kan for så vidt gjøre den delen av det med en gang her. At her skal vi gjøre et eller annet. Men else, altså blir det false at år er delt på 100, det betyr at vi har et år som ikke er delig på 100. Men det er delig på 4 siden vi har kommet inn hit. Da kan vi konkludere med at det var skuddår. Da gjenstår vi fortsatt med et eller annet som vi må gjøre her inni. Vi må bytte ut det hashtag der som bare en kommentar jeg satte der midlertidig med noe annet. Så ok, vi kan se på figuren igjen. Det her ble true, så vi kommer hit og vi må teste om året da er delig på 400. Så det blir en ny if-setning. Hvis år modulo 400 lik 0. Og hvis det nå var delig på 400, så konkluderte vi med at det var skuddår. Vi kan kopiere det her, så slipper vi å skrive det. Nå ser vi at den her kom på riktig marg. Den her spratt ut hit. Det vil ikke bli riktig. Da vil vi gjøre den enten den testen her slår til eller ikke. Men her som vi er i konteksten av at året er delig på 100, er det jo kun hvis det også er delig på 400 at det skal være skuddår. Ser dere en feil jeg har gjort her? Jeg oppdager den akkurat selv. Her står det dobbelt der lik som er riktig. Her står det bare enkelt likhetstegn som betyr tilordning, men det skal selvfølgelig være dobbelt likhetstegn her også. Ok, da deler på 400 skuddår, og her igjen har vi jo en else som vi så her. Hvis den blir false, så er det et vanlig år, for da var det deler på 100, men ikke på 400, og det er et vanlig år. Så vi kan skrive den elsen, da må vi rykke ut på forrige marg, for elsen skal stå på samme marg som ifen som den hører til. Så hvis den feiler, så har vi et vanlig år, og vi kan kopiere printsetningene herfra kanskje. Sånn, da har vi et vanlig år, og det året hadde 365 dager. Så nå er vi ferdig med programmet vårt, ser det ut til. Alt ser greit ut. Ja, vi kan prøve å kjøre det da. Ok, skriv et årstall som et helt tall. Ja, vi kan prøve 2000 da. Det skal jo bli skuddår fordi det er delig på 400. Vi ser det virker. Vi kan kjøre programmet en gang til da. Trekke den litt opp her så vi ser mer. Run module. Nå scroller den ned her. Skriv en årstall. Vi kan prøve et som ikke skal være skuddår. 2001. Det var et vanlig år. Det stemmer bra. Vi kan jo prøve et som er delig på 100, men ikke på 400, for å se om det virker. Ta vinduet litt mindre så vi får med det vi hadde. 1900.
skal ikke være skudda nå, ville ha blitt skudd år med det gamle programmet vårt, som ikke var helt nøyaktig. Og her kommer den helt riktig fram til at det var et vanlig år. Så det ser ut her nå som vi har fått til et program som funker brukbart. Det vi kan si om det likevel er at det er jo litt sånn kanskje innflykt å lese, så vi kan vise en alternativ måte å gjøre det på også, med if, elif, else setninger. Men det kan vi kanskje gjøre i neste episode. Så vi avslutter denne episoden her. Takk for nå, og velkommen tilbake en annen gang.